Bors, i dag skal vi Gotham ha en helt ny serie her på kanalen. Det LDTP. Basically så det, ler du, taper du, eller ler du, så taper du. Det en enkel serie, ler du, så taper du, ikke sant? Det liksom you sing, you lose, you laugh, you lose. Ja. Se, så da vi her inne, det you laugh, you lose, hardest edition, 785% impossible, try not to laugh. Ok, skal vi rett og slett bare sette i gang? Skal vi sette i gang? Let's go! What's this? Det det dumme. Åh, det bra! De utløste alarmen, ja, men ok, nei, men jeg ler ikke. Det var bare sinnssykt, egentlig. Ok, nei, ok, la oss se. Ah! Originalt, bra, bra. Jeg ser, det var dårlig kvalitet, altså. Hva det her? Men, hva var det der? Var det en lisser som bare smashet den overalt, eller? Stakkars dyr, what the hell? Alright, nei, men vi ser. And his name is John C. Ikke ler, jeg ler ikke. La oss se hva det her da. Åh, pys! Ok. Hva det der? Det noen sprutegreier, eller? Ikke noe ler. Let me see what this is. Hello? Oh my god, den katten der jo savage! Damn! Damn, jeg lever ikke, da! Oh my god, so good! Hva var you laugh, you lose med dette? Jeg ledde ikke. Ja vel, jeg tappte i dag da. I dag så tappte jeg, ok? Men neste gang så skal jeg ikke tappe. Ok, jeg bytte av video, for den videoen var litt spesiell. Det try not to laugh at green funding fails. Det basically det samme. Det bare at jeg taper, så ler så taper jeg. Åh, jeg kjente på snø i dag med hånda mi. Det var iskaldt. Hvordan orker du det? Det var ikke morsomt. Oh my god! Jeg har feilet, tror jeg, men ja. Chicken! Chicken, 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 boom! Ja vel, det var ikke noe morsomt. Hallo? Chicken, chicken. Oh god. Stopp på kanten! Stopp på kanten! Nei. Oh! Okay, jeg har tapt. Sorry. Stakkars. Oh my god. Yeah, snur rundt! You gotta go vroom vroom beep beep. Ja, men kan jeg lese mye av bilen? Vroom vroom! Oh nei. Inn i bilen? Grio, no! Hva var den latteren? Åh, pys! Stakar! Åh! Du vet ikke hvordan du bokser, altså... Jeg gikk på bokser i to uker. Boksing i to uker. Løp, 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 løp! Hvorfor ler folk? Jeg vet ikke, søren. Eller, synes det bra. Jeg vet ikke, søren, jeg. Det derfor du ikke trickshotter en hest. Tenk sånn at han hadde falt inn i peisen. Og da hadde det brent. I'm evil, I know. Get out of there! Hva er det som skjer? You go and fall, okay? Hva i alle dager?
Wow, ma'am. Are you okay? Stalka. She's fine. Lille gutta. You know, keep on nice. Here you go. I'm Sarah. This is okay. Yeah, koselig. Jeg synes jeg ser det mamma der. Han bare, det er nesten litt sånn Logan Paulish. Det er bare sånn der, han skader søsteren sin, så bare sånn, are you okay? Så bare plukker han opp kameraet, så bare sånn, nei, jeg tror jeg legger det fra meg. Han var på vei til å filme det, wow. Det var jo amazing da. Nice, nice. Hva som skjedde, jeg vet ikke. Oh my god, it's a bruise. Med en person. Ah! Fast one. Ikke gøy. Alright. What's this oh one? Oh my god. Look at all the princesses. Gikk du inn i døra? Bra, kid. Nice. Oh nei. Oh, slow motion. Au. Ikke si at han brekker noe eller noe. Jeg hater sånn slow motion brekkevideoer. Åh, den der så ikke så vondt ut. Shit, det ser hvor så vondt ut. Men ja, han feila. No volleyball after 11 p.m. Åh, jeg har lyst til å ake nå. Jeg skal det. Oh my god. Tjum, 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 trap. Holy shit, det er ragdoll da. GT ragdoll in real life. Oh my god, look at the basketball. Sånn skjer. Oh my god. Vet du, hun damen der, hvorfor fikk hun lov engang? Man skal ikke få lov til å kjøre motorsykkel hvis man så vidt vet hvordan det funker, da. Oh my god, man. Oh my god, man. Men hva skjedde? Oh my god. Han kastet den opp i lufta. Oh my god. Det har skjedd med meg før også. Sklidt på den. Men hva skjer hvis man går under bak der hvor køllene er? Jeg tror hun dør i køllene. Da ser du meg. Jeg snakker om Kjellens fortsette. Herregud. Der er is. Man skal ikke ha akebakken ned. Altså, hvis du tror at noen høyballer skal hjelpe. Hæ? Hvis du tror at noen høyballer skal hjelpe der. Så nei, du skjønner ikke. Liksom, når du har biler, så kan du ikke ha akebakken der. Tidligere så er det bare is, og det er farlig. Ja vel, de er dumme uansett. Hva som skjer da? Å nei. Rodeo! Yeah, jeg har vært på en sånn 8 sekunder. Det er en bra rekord, faktisk. Du var ikke på den i det hele tatt. Jeg har vært på en sånn i 8 sekunder. Det er en bra rekord, faktisk. For det er sånn det pleier å være i Rodeo. Jeg så på Rodeo i USA, bare. Off topic. Ja. Det her var jo... Ja, der gikk du, ja. Hjelp kinnene, da. Thug life! Så han faller og så bare lander på skia, ja. Så du det? Han der suger. Å, stakar. Men hjelp den, da. Du kan ikke si, kom igjen. You're gonna have to rescue her, Maxie. Oh, no. Stakar. There you go. Oh, my god. Stakar. Oh, my god. Den er jo hjelpesløs. Å, nei. You got it? Hold it right there. Don't wiggle. Don't wiggle. Hun gjør sikkert det. Oh, nei. Oh. Du ødela hele dritten. You guys want to go super fast this time? Bra. Yeah, I know. Okay, here yeah. We go. Oh, nei. I don't know. Counting. I don't want to run into the... One. Two. Oh, nei. Yeah. You guys wanna go super fast this time? Og så er det liksom bare en rett bakke, og så bare, yeah! Og så bare, this is not fast! Oh my god, det er dumt. Finn en bakke! Når du bor i Danmark, det er ikke så lett å ake i Danmark, det er ikke så mye snø der.
Let's go. Let's drive. Oh my god, man, du har skillsa. Du har skillsa på slagene, du da. Oh! Det der farlig, faktisk. You never shut the door! Åh, jeg lukket ikke døra. Ready, all right. Oh my god. Åh, se på takbrettet da. Hold on tight, Boston. Det så kult ut, det var fort. Holy cow, hold on tight. Ta tak inn. Jeg har tapt i dag da, men jeg skal prøve å vinne en gang. Oh my. Nice skills, bro. Det var meningen, ikke sant? Hello, it's Damed. Stakkars, du må hjelpe den da! Hunden kan jo faktisk dø der. Wow! Du er veldig god til å lage snø, Engel. Ja, ja. Kom. Se på den hunden nå. You can do it. Come. Løp. De bør jo skjønne det at altså gravity når du plutselig sitter helt stille og plutselig setter den i gang, men den lille vekta den har foran så kommer den jo bare til å fly bakover. Det burde de ha skjønt. Hello, it's damned liksom. Herregud. Let's see. Åh! Åh! Blasted! That will be a plane! Hva skal skje nå? Swagway? Hva? Hva vatt? Kanskje nissen da, men det er så creepy, bare kanskje jeg skal lage videoer sånn her. What the hell? What the hell? Stand like this. You want me to react like this? Ok, la oss reakte. Dabban? Ja, nå ser ikke dere videoen da. Ja, ok. Tusen takk for at dere... Oi. Tusen takk for at dere har sett på denne episoden her av Julef, Julus, eller Juler, ler du, så taper du. Så ja, vi snakkes i denne episode. Peace!